Flott. Første gang jeg kjøper julegave til Per Arne, så forsvinner. Pokker også. Hva gjør jeg nå? Hæ? Hvor er posen? Julegaven? Noen har tatt posen. Hva er i all verden er det med folk å stjele julegaven før jula? Det dummeste jeg noen gang har sett. Herregud. Skal jeg gjøre dette nå for å ringe politiet? For å få tak i en forsvunnet gave. Nei, jeg får bare gå inn. Prøv å vente på meg. Men jeg må ikke si noe. Det er helt, men jeg må bare prøve å ringe politiet. Det er fest under månen i kveld, hoi hoi. Det er fest under månen i kveld, hoi hoi. Og vi nisse, vi gjør så godt vi kan. For vi nisse gjør så mye det går an. Nå skal vi danse og leke og tralle. For snart kom jul og tralle. Faller aldri dårlig å snu. Faller aldri, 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 jeg og du. Faller aldri dårlig å snu. Aller, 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 jeg og du. Finn en venn under månen i kveld, hoi, hoi. Finn en venn under månen i kveld, hoi, hoi. Kanskje finner du noen du aldri før har møtt. Er du blå, ja, så finn deg noen visse venner. Så vi danser og leker og tralle. For snart kommer jula til alle. Faller alle hit og dit og snu. Faller aller, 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 jeg og du. Faller aller hit og dit og snu. Faller aller, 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 jeg og du. Dans en dans under månen i kveld, hoi, hoi. Dans en dans under månen i kveld, hoi, hoi. Finn en mann du kan holde, så får du det så godt. Er det rød, ja, så finn deg nå en disse venneblad. Så kan vi danse og leke og tralle. For snart kommer jula til alle. Faller alle hit og dit og snu. Faller alle, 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 jeg og du. Faller alle hit og dit og snu. Faller alle, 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 jeg og du. Faller alle hit og dit og snu. Faller alle, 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 jeg og du. Faller alle hit og dit og snu. Faller alle, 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 jeg og du. Faller alle hit og dit og snu. Faller alle, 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 jeg og du. Faller alle hit og dit og snu. Faller alle, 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 jeg og du. Fint også. Ja, fint. Kalle? Kallemann! Kallemann! Så her, vet du. Nei, de her, ja. Før glasene hit. Med damene. I ro. Se på plusser her. Beste julebrusen med sukker. Ja, du har ikke ristet den da. Har du? Ja. Ja, da skulle du jo... Ja. Få plassene ut. Ja, ikke så mye til meg da. Da skjenker jeg til oss. Ja, ikke så mye. Nei, da. Vi begynner med først. Du skulle begynne på med det, og bare ned. Gjennom. Kødde du? Ja. Det er liksom mer enn ta, da. Du drakk opp all julebrusen sist, derfor ble jeg sånn. Seriøst, eller hva er det? Ja, beklageligvis. Jeg vet at det gjorde det for meg, men...
også få denne karen her. Litt Pepsi Max. Blande. Ja. Ok. Det der blir bra, ikke sant? Skål! Skål! Hva gjør vi der? Det var ikke godt blandet. Dette var jo ikke godt. Det er bare rar smak, blandet med julebrus. Synes du det? Ja. Det ser veldig hyggelig ut i min terreng. Mhm. Det. Jeg håper du får kull til jul. Gris. Tusen takk. Slemming, er du? Et enissimamma din. Men, ja. Jeg må ringe politiet også. Hvorfor det? Fordi... Nei, det er egentlig en overraskelse, men den overraskelsen ble snappet vekk fra meg. Hva vil du si nå, Vidar? Altså, hva overraskelse er det du snakker om? Jeg kan ikke si det, for det er jo ikke overraskelse. Nei, det er sant. Men... jula er litt ødelagt for meg. Unnskyld, det går bra. Hæ? Hva sa du? Jula er litt ødelagt for meg. Hvorfor det? Nei, fordi folk har gitt meg en overraskelse til det. Å nei. For en idiot som stjal. Nei, Pepsi Max. Stjal det overraskelse. Det vet du, jeg går og legger meg. Hvor gjør du? Du går og legger det? Ja, jeg går og legger det. Og legger den. Ja, god natt. God natt da, Vidar. Men Vidar, det er jo jul! Bare hamburg. Ja, det er en stor pakke. Ja, jeg gikk ut av heisa, så glemte jeg inn i heisa, og når jeg skulle åpne heisa igjen, så var han borte. Ja. Sporløs forsvunnet. Ja, det er en gave til kompisen min, da. Ja, så jeg hadde jo lyst til å ha den tilbake. Ja, han har ikke fått noen julegave med før, og da året så tenkte jeg at nå var det på tide at han skulle få en gave med, men... Så var han borte da, så jeg ble ganske lei med i går. Ja. Ja. Nei, så jeg håper dere finner den da. Ja, jeg håper dere finner han skyldig også, som har tatt den. Ja. Ja, takk. Jo. God jul. Åh, hamburg. God jul, liksom. Han har jo ikke fått julegave med før. Jeg håper han finner pakka, og jeg håper han finner han skyldige som har gjort det. Jeg håper han får sitte inne i buret hele jula, og håper han får så mange kull som bare det. Han har fortjent. Tenk å stjæle en julegave. Hva faen er det så feil, folk? Utrolig. Per-Arne er jo borte nå da. Jeg vet på hva han gjør på. Jeg legger meg ned på litt. Det er jul over by og land. Et år er gått, hva har jeg stelt i stand? Har ikke vært snygg ut i år. Tviler på alt jeg jula var for. Jeg har ingen drømmesønn. Henne har en julebønn. Kan jeg få komme hjem? Ribbe og riskrem.
kan han ringe. Jula er her, min venn. Når du kom hjem, nå er julen hjem. Han er blinken, han har jo en sånn en kjør. Yes, nu brett, hvis han er opp igjen. Ring på en fem, forstår. Kan du hjelpe inn og dra sleden i år? Din pass, grunn av en mann. Pakke den inn som julepresang. Og ingen drømmesønn. Denne våren julebønn. Kan jeg få komme hjem? Hilde og riskrem. Klokka den ringer, jula er her, min venn. Når du kom hjem, hjem og hyllen hjem. Når du blinker, har du vært sånn en kjør. Hjem er snubre, hjem er opp igjen. Herregud, han går imellom! Dette går til ingen som fjerner hjem, vil vi få lønn! Du har noe trett om vi har gult og dårlig! Sånn at meg grise gutt, selv om han tror du blir kjøpt, en sin satan, eller en slatan. Klokka den ringer, jula er her, min venn. Her var jo kongen som hengt av gulen hjem. Denne blinken, her var jo en sånn en kjør. Men snurde, hvis jeg var opp igjen. Det går i elve, hundre, gavekort og fluestang. Hendene fulle, akkevitt og julesang. Nisse, hue, iPad og rettetang. En, og to, og tre, og så synger vi hei. Og de tramper opp på taket. Hei, og nissen er tilbake. Hei, og det er gaver under grana. Hei, og tomte gløgg i grana. Hei, og de tramper opp på taket. Hei, ho, nissen er tilbake. Hei, ho, den gaver under grana. Hei, ho, og tomte gløgg i krana. Hei, ho, de tramper opp på taket. Hei, ho, nissen er tilbake. Hei, ho, den gaver under grana. Hei, åh, og tomte gløgg i krana. Sånn, ja, nå skal det bli godt med julemat her, så se her, vet du, kalkunfilet han skulle ha.
Se her, ja. Nå skulle jeg ha julesteik, ja. Ja, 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 det er bra. Se her, nå har jeg fått rydda og ordna. Og her er det juledekorasjonen her. Fikk en fra nissen der, fikk han meg her. Og det lyser på kjøkkenbordet, det der også. Men hvor i helvete er Vidar, altså? Vidar, hva du holder på med? Vi skal spise nå. Jeg er bare på do. Ja, ok. Bli ferdig da. Jeg er snart ferdig. Ja, ok. Nå kommer vi. Vidar, hva i helvete? Hæ? Synes du ikke er fin da? Jeg var ikke fin, jeg var støgg. Synes du det? Ja, fin. Vet du hva altså? Hva er det du har for deg? Det ser alt fancy ut. Da ligner du ikke dere hele tatt, Vidar. Jeg fikk den her av faren min. Far din? Arve var det til far din? Nei, han ga den til meg til jul. Det ser ut som arve gods. Nei, det er ikke det. Han bare ga den til meg til jul. Jeg har hatt den hele livet mitt. Sier du det, altså? Ja. Ja, ja. Det er et minne også fra familien. Fra slekta di? Ja. Hva slags minne til her da? Altså, er det Spider-Man eller... Ikke så lenge, ikke bort det! Det er når jeg feirer jul med dem. Feirer jul? Ja, jeg har ikke feirer jul med familien min på årevis. Etter at vi flyttet hit. Ok. Mhm. Kan ikke spise noe caps på. Ja, skjønner. Mhm. Det ser veldig godt ut. Ja. Er det bare å hånd inn på? Det er det. Du må ikke sjukspise vi der. Skjønner du at maten blir kald, men du kan vente på mer. Kan du kappe dette? Nei, det er grøt på toppen. Nei, det er grøt. Nei, ja, vi har jo grøt her. Men nei. Ja. Passer ikke her på julaften. Ja, det er grøt, det er jo ikke. Hvorfor skaffer ikke du pinnekjøtt i år, vi der? Kan ikke rå, da. Kan ikke rå? Nei. Skulle du tjente jævlig bra, jeg? Men ja, ja. Hva er det som jeg betyr? Ja, at du tjener bra, og derfor du kunne dra til råd her, liksom. Jeg trodde du tjente bra. Jo, jo, men den går jo, da. Den går jo penger når vi sleier og sånt, da. Jo, jo, jeg ser dem, da. Nei, tar opp litt grann til. Så kan du tytte meg her. Er du glad i tyttebær? Ja. Blir ikke dette bra? Hvor blir det maten, liksom? Alt blir jo gjemt under tyttebæra. Nå skal vi ete. Nå er det noe på, jeg. Deilig med julemiddag. Ja, litt av min mål til disse boksene der. Nå må jeg hente en skjei, faktisk. Ja, det ser nå ut som et bilkrasj oppi der. Ja. Det gjør det, tenk. Hei. Vær så mye. Mye saus. Ja. Vi faktisk skal ha med en skjei også. Ok. Det er så mye saus. Ja, jeg skjønner. Det er noen matretter som har litt for mye av det. Ja, ja. Det er veldig godt. Jeg må smake på hverandre Dans julebrygg. Oi,
Oi. Det kjenner som hekseskudd i ryggen, alt det hele der. Ja. Du kjenner ryggskinnet på meg. Du kjenner det på kranene til meg, vet du. Ja, du får i beina nå. Danser på gulvet, sånn. Da skal man gjøre tre ting. Og det er? Lyrik, daff og dritings. Ja, vel, ja. Litt av noen ord. Rik, klok og dritings. Ja. Det er veldig godt øl. Ja, veldig godt øl, ja. Dahls E.C. Dahls Bryggeri. Julebrygg. Julebrygg. Trondheim. Du svarte meg ikke på spørsmålet. Har du vært full en gang, du? Er det dritings? Jo, jeg har vært dritings mange ganger. Du har det? Ja. Jeg har til og med drukket og vært i lag med prostituerte. Hva? Ja, det har jeg ikke fortalt deg. Har ikke fortalt deg om det? Nei. Prostituerte også? Ja. What the hell, man? Ja, men det er jo fakta, faen. Det skjedde jo. Og det skjedde nå i 30. Så det var for 20 år siden, det ble 10 år siden faktisk. Det var nesten 10 år siden. Mm-hmm. Det var noen 7 år da, liksom. Det var flere ganger jeg begynte med dette her, da. Mm. Og så var jeg på strippeklubb, var der. Jeg gikk på strippeklubben som var med i byen her. Du? Ja, jeg var på strippeklubben her. Strippeklubb? Ja, jeg var på strippeklubb, og så var det prostituerte som presset meg, og så klarte hun å lokke meg inn i sitt lille kabinett, og så var vi der. Og så først så ga hun meg blowjob, og så ga hun meg en reell omgang med handlinger som ikke skal nevne her. Mm-hmm. Og så dro vi hjem til henne, så var vi der. Fy flate. Og så plutselig så kom politiet dagen etterpå og tok meg i fengsel. Var du fengslet? Varetekt. Yes. Hun hadde ment at jeg hadde forgrepet meg på henne. Oi da. Wow. Ja, du har opplevd det. Ja, hun mente det var overgrep. Å, herregud. Ja, hun sa det også. Mm. Og prøvde å lure politiet for å få det i pensjel, da. Ja, og bestakk dem. Ja, for at hun ville jo ligge med det, men ja, hun lurte dem til å tro at du hadde voldtatt henne. Ja. Herregud. Jøsspeverne, denne historien har vi aldri fortalt meg før. Nei. Men de som aldri har fortalt deg denne historien som vi har fortalt deg, eller? Vi har hemmeligheter mellom oss, vet du, Vidar. Ja, vi har det. Så selv i Per Arne kan ikke drive med det der, vet du. Nei, men selv om vi har vært gode venner lenge, så har vi ikke forklart alt. Men var det du som snakket, eller var det Ølle som snakket for deg? Det var Ølle. Ja. Ja, det var veldig godt. Du blir jo ikke trøtt av én øl. Herregud. Ikke legg det på meg, da! Sånn er det etter én øl. Wow. Da går det ikke mye. Oi. Jeg ble faktisk veldig trøtt selv. Timber.